har jo et orgel her stående, som jeg nettopp stort sett er ferdig med. Et elektronisk verk. Og her kan vi da gjenta det som jeg sa om akkordene. Jeg har F-durakkorden, F-A-C, C-durakkorden, C-E-G, og G-durakkorden. Men når vi nå skulle ha D-durakkorden, så ble A-en gal. Ikke sant? Da må jeg ha en høyere A for at den skal bli riktig. Dette fører til et system som har en masse toner innenfor hver oktav, og jeg trodde det var helt uoverkommelig å lage et instrument som kunne tilfredsstille alle kombinasjoner. Men det viste seg at jeg kunne forenkle det på bestemte punkter, og fant da ut av at tre forskjellige tonehøyder for kortangent, det førte fram. Jeg skjønner fremdeles ikke så forferdelig mye, men kan vi få det illustrert på en enda tydeligere måte? Ja, altså, når jeg har alle disse tonehøydene, men har bare ett manual, så må de forskjellige tonene komme inn på forskjellige tider. For eksempel gis og ass, disse tre tonehøydene her. På et temperert er det den samme tonen. Jeg har gis. Det er gis, ikke sant? Ja. Skal vi da få slått an kanskje en tone på et klaver, altså det vi kaller gis eller ass, og som altså på et fastjevnt instrument som et klaver er en og samme tone. Nå har vi tone. gis her. Skal vi ta på pianoet der, gis? Ja, den er altså høyere. Men så har vi ass her. Ass, den blir altså da lavere på pianoet. Og så har vi også en mellomgis. Det låt falsk, og det var meningen også. Ja, det var jo meningen. Nå kan jeg ta en sammenligning av en akkord med renstemt og temperert, for å høre hvordan det klinger. Vi tar først en renstemt akkord. Så tar vi en temperert. Det kan jeg også gjøre her. Så tar vi en renstemt igjen. Men for at vi skulle kunne spille i alle tonarter, så må jeg ha en automat. Og den var det som skapte mange grå hår i hodet på meg. Den automaten er en slags elektronisk hjerne som vi nå har laget. Og dette orgelet som er bygd, det er også for så vidt et elektronisk spillverk. Det er forresten ved hjelp av Ragnar Bogstad at jeg virker å være i stand til å klare å lage dette her. Han har hjulpet meg gjennom 6 år nå. Også automaten, det er en elektronisk hjerne som er laget av Sentralinstituttet for industriell forskning. Nå skal jeg ta en liten sammenligning mellom temperert og renstemt til slutt. Da setter jeg automaten i sving slik at den stemmer inn riktig. Jeg kan ta en liten strofe av en salme. Renstemt. Så skal vi ta den temperert. Så skal vi ha renstemt igjen for å riktig slå det fast. Si at man taper på ikke
og renstemme alle instrumenter. Jeg har alltid sammenlignet det med et landskap som vi ser gjennom en glasrute. La oss si at musikken er svaret til landskapet og glasruta. Så hvis den glasruta er skidden, så svarer det til tempereringen. Da blir landskapet uklart. Og hvis vi vasker glasruta, så blir landskapet klarere. Landskapet er det samme i begge tilfellene, og slik er det også med musikken. Den er den samme, men den blir ikke så klar. Den blir grumset på grunn av svevninger som oppstår på grunn av urenheten. Albert Schweitzer så på orgelet ditt. Ja, jeg hadde et orgel i Trefoldighetskirke som ble bygd opp som et prøveorgel. Og det kom han opp for å se på og høre på. Han hadde skrevet til meg året før han fikk Nobelprisen, og sagt at han var interessert i å komme og spille på det. Og det kom han til å gjøre da, i forbindelse med at han fikk Nobelprisen i 1954. Får jeg lov å si, Groven, at jeg synes det er noe renstelt for deg også? Ja, synes jeg. Skal vi til slutt få høre en ting du har lyst til å spille, kanskje en av dine egne ting? Ja, bare en liten stubb til slutt her, hvis vi har tid til det, av brudgommen. Bare et lite motiv nærmest, som jeg av og til spiller med, at jeg skal prøve.